Men det var da svært som de gjesper da. Jeg beklager, jeg har ikke sovet hele natt. Det er russetiden. Kan du ikke bare sove litt her da? Jeg får nok aldri sove på en bussholdeplass. Slutter. Det er ikke så vanskelig å sove på en bussholdeplass. Det er bare å lukke øynene da. Men altså, ja, vi to bare... Kan ikke vi to egentlig bare reise oss, så kan du ligge på benken du? Ja. Nei, det går fint det. Jeg greier å sitte her. Men gutt min, hvor er det du skal da? Nei, jeg skal ta 1-4-3 til Stabæk videregående skole. Det er jo hele 30 minutter til. Nei, men det er jo god tid til å sove. Bare legg deg ned, så skal vi vekke deg når bussen kommer. Det går fint det, altså. Du, nå får jeg gi deg. Det er faktisk begge vi reiste oss for at du skal få sove. Det er ingen skam å være trett. Nei! Får du holde opp? Gutter da! Får vi bare sette oss fram, eller? Ja, det var en sabla god idé, altså. Nå har vi somnet nå. Skal vi bare dra her, eller? Ja, synes jeg det. Ja. Kan få sove litt her.